Det finnes en liten plass der det bor en liten samling med mennesker som starter dagen med det de elsker, med det de brenner for. I generasjon etter generasjoner har vi utnyttet ressursene vi har rett utenfor stuedøra våre. Fangsten er ikke alltid det viktigste vi får, men det er dem vi er så heldige å få den med, og samholdet våres, som er så viktig for å levere de beste varene til fjerne og til nære. På en sånn plass bygger man vennskap på en helt spesiell måte. Vi har en frihet, og en trygghet er vanskelig å forklare. Det må rett og slett bare oppleves. Det vi gjør, gjør vi av kjærlighet. Og kanskje det er akkurat derfor det er så fint å være her, for vi tar så godt vare på hverandre. Fra det bratte fossefall til den lange kystlinja, fra den fredfulle kaia til den mektige sjøen, fra skog og fjell og helt fram til lille oss. For det er vi, og vi er en. Vi jobber i lag for ett og samme mål, for et godt liv. Og jeg lover deg, akkurat det, det får du her. I roen, i perlen, i havgapet.